Der forteller den mitt. Ja, Davidsen. <laughs> Det var i gang uh, to uh, appelsiner som skulle gå seg en tur. Men så fant jeg den ene ute i sjøen, så tok jeg den andre. Bare vent litt, så kommer jeg komme og redder dem og bare skrelle med en båt først. <laughs> Det var en gang eh, to sitroner som gikk over veien, men så ble den ene overkjak, så sa den andre k k Kom an, sitronfromasj! <laughs> en gang en mann som eh, sto og hoppa, så spurte den ene, en annen mann, hvorfor hopper du slik? Jo, jeg glemte å rifte medisinflasker. <laughs> De kunne kutte Lauvmann som vestehuset, men så hadde de bare én sti. Så sto Lauvmann i stien som sier kutte. Og da har du godt fast i kosten, laumann, For nå tar jeg stien. <laughs>